så tenker jeg at dere skal få lov til å komme opp her med meg. Synes vi? Ja, det må man. Man må tørre å stikke seg ut. Si hei, verden. Her er jeg. Og jeg er en YouTuber. Altså, YouTube-skolen varer i 5 dager. Og det er jo da for å gi barna en innføring. Har alle lyst til å bli god på YouTube? Du og jeg? Alle vil gå på... So-so? Så passer det liksom litt bedre selvtillit, tror jeg. Ja! Da kommer du til rett sted, vet du, for det er akkurat det vi skal gjøre i dag. Det er det jeg vil at de skal skjønne, at uansett hva kommentarer man får, for det er veldig skummelt ut på internett. Så jeg har lyst til at de skal være litt sånn, ok, du er ikke så enig med meg, eller du liker ikke det jeg holder på med, men jeg liker det jeg holder på med. Det er ganske stort og sånn, veldig kult at alle sammen, jeg forventet egentlig på at sånn, mange skulle løpe bare til YouTuberne og spørre om bilder og alt sånn. Men alle sammen var så rolig, det synes jeg var veldig kult. Bare at alle var rolig og ja, bare snakket med YouTuberne. Jeg er jo heldig å kunne leve av det. Det er jo, det har jeg jobbet lenge for selvfølgelig, men jeg har også vært litt heldig. Og, men det betyr ikke at jeg er noe bedre enn dere. Eller noen YouTuber som er mindre av hverandre. Mitt største forbilde som er her nå er da Truls. Truls og Lloyd og de fra gutterommet. Jeg synes de er, ja, de er veldig, veldig flinke med YouTube, så jeg liker dem. Jeg vil bli sånn som dem. Jeg har veldig lyst til å lære litt mer om redigering, fordi det er jo veldig viktig å ha bra redigert i videoene sine. Altså, det er jo umulig å lære de alt de trenger for å drive med YouTube, så vi har egentlig lagt fokus på alt de trenger å tenke gjennom før de starter kanal og under oppstart. Når jeg var på sommerskole, så, om jeg var på sommerskole i det hele tatt, så var jeg jo på helt vanlig sånn camp. Det fantes jo ikke, det var jo ikke utbredt internett på det samme måte i det hele tatt. Det at de får en sånn type camp, eller leir, eller hva man kan kalle det, skole, en sommerskole som faktisk, altså du har jo de fotballcampene, og du har liksom de type tingene, men nå kommer det nye interesser, altså YouTube og spill, og den kulturen, at den får en egen skole, det synes jeg er et veldig bra initiativ. Så jeg misunner at de får en sånn headstart, da, enn det jeg ikke fikk. Så kanskje på et eller annet tidspunkt kommer sikkert de her til å passere meg på YouTube, jeg vet ikke. Det viktigste, det er vel å ha humor, da, og gjøre sånn at folk begynner å le, for da begynner de å kanskje abonnere og se. Ja, jeg har min egen YouTube-kanal, men det er ikke noe på nå, det er bare én video. Men det er bare sånn, jeg har lyst til å lage flere videoer, det er derfor jeg er her for å lære dem.